Ja, vi er jo faktisk det første kjøpesenteret i verden som har da installert et kjøleanlegg med CO2 som kullemedie. Etter ombyggingen som har vært nå i, foregått nå i de to siste årene, så har vi byttet ut veldig mye av teknisk anlegg. Vi har fått de nye kjølemaskiner, og vi har redusert energiforbruket. Hei Thomas, det er Lars her. Jeg har fått en melding fra Matchy at det er veldig kaldt i lokalen dem, så det var fint hvis du kunne tatt en titt på esteanlegget og eventuelt sett om du kunne gjort noe med temperaturen der. Ja, men nå skal jeg se litt på esteanlegget, og så skal vi ligge den. Ja, fint det. Greit det, hei. Ved hjelp av esteanlegg og energioppfølgingssystemer så har vi full kontroll på energiforbruket den hver tid. Så nå skal vi se på hvordan temperaturen er der nå, om det er ting vi kan gjøre for å blant annet sette temperaturen opp. 19,8 grader. Så da er det mest sannsynlig at nå har det blitt kjøligere lufta ute. Så da er det mest sannsynlig at vi må stille temperaturen opp. Vi har byttet da ut ventilasjonsanlegg med bedre ventilasjonsanlegg, hvor vi da har en høyere gjenvinningsgrad på varmegjenvinnere, og da får gjenbrukt varmen i bygget på en mye bedre måte enn tidligere. Her har vi da noe av den varmegjenvinninga som vi har på bygget. Det er luftblåsere, som da leverer varme fra overskuddsvarmen på CO2-maskinen, kjølemaskinen. I tillegg til det så har vi også blitt bedre på lysstyringer og bruker da bevegelsessensorer på lys i de områdene som blir brukt veldig lite av leietakere og kunder. Hei! Hei! Fikk en telefon fra Lars om at det synes det var litt kaldt. Ja, det er det. Så vi justerte opp temperaturen en grad. Så får du bare se han i løpet av dagen om det blir noe bedre. Ja, kjempefint. Det er enklere å drifte de tekniske anleggene enn det det var tidligere. Og det er selvfølgelig mindre klager, som du sier, og da kan vi bruke tida på litt andre ting. Ha en fin dag. Lykke så. Ha det. Ha det. Flere tekniske anlegg og mindre energiforbruk.